Jeg har faktisk forberedt en liten greie til deg. For du denne kveldens store aktør, store stjerne. Det sant? Folk gleder seg til å treffe deg. Her har du et kapteinspinn, som jeg vil at du bærer med stolthet I dag. Du må hjelpe meg med å få den på. Veldig hyggelig gjort av deg, Jonas. Det visste ikke jeg om. Dette fortjent. Det var veldig stas. Du lover å bære det ut kvelden, eller? Jeg kan ikke love noe, men jeg skal prøve. På når du løper den? Ja, det tror jeg ikke. Ok, når får jeg tilbake da? Vi kan få tilbake nå. Vi fikk I hvert fall bildet vårt med Herman Flesvig med bindet. Det var utakknemlig, Herman. Ja, det var utakknemlig, men da jeg en stylist som kommer til å rive av meg hodet.